Kulturpolitisk talsmann i FRP, Ib Thomsen. Dere satser veldig på momskompensasjon for frivilligheten i neste års budsjett. Hvorfor det? Vi mener at det er kanskje det viktigste bidraget vi kan gjøre overfor frivilligheten. Det er at man slipper å ha et byråkratisk organisasjon rundt bare for å kreve inn momsen. Så et momsfritak for alle i frivilligheten mener vi er riktig. Og det koster altså 400 millioner med et slikt tiltak. Er det verdt den prisen, synes du? Jo, men når vi snakker om frivilligheten, så er det frivillige teatret, det er idrettslagene. Altså, det er en stor organisasjon, det er de som driver Kommune-Norge, det er de som er aktive ute. Og hvorfor skal man begynne å kreve inn moms fra de? Det er helt meningsløst. Og det her blir også en valgkampsak neste år for dere i FRP? Ja, helt klart, fordi at man ser hva regjeringen har lovt og ikke holder. Det eneste de gjør nå, det er å forlange mye fra frivilligheten, og samtidig som de krever moms fra dem. Så vi synes dette er urimelig.